Hei. Hei, Rolfane. Hei. Kommer du fra Postebåteriet? Hei, hei. Hei. Så koselig å se deg. Får jeg lov å stikke inn på besøk? Kom inn, kom inn. Kom inn. Er du nervøs? Så veldig nervøs. Ja, har du lyst til å trekke ut her sånn? Så kan du se hva som står der. Oi. Det var voldsomt. Seriøst. Hva skal jeg få det? Den er din. Er det virkelig mine penger? Tusen takk. I Postkodelotteriet er det noen som vinner pengepremier hver eneste dag. Og det gøyeste er at du vinner alltid sammen med naboene dine. Vi snakkes! Kom gjerne innom neste onsdag også.